Thấy hay. I dag er det dagen før det videoet her kommer opp, og det som er at jeg er syk. Jeg har vært syk hele helgen, har hatt lang helg siden tirsdag, og i dag er det søndag. Åh, nå begynner nesa å renne, vet du. Syns synd på meg, vær så snill. Nei, men i hvert fall så er jeg ikke helt i form, som dere forhåpentligvis kan se. Jeg er liksom blitt sånn litt redusert i... Men selv om jeg er syk, så stopper jo ikke denne YouTube-karrieren, så det er jo bare å late som jeg er kjempefriske, yay. Åh, herregud. I hvert fall i dag, jeg vil kanskje si velkommen tilbake til en ny video. Altså, det er jo krise hvor lite jeg burde sitte og prate i et kamera akkurat nå. Da var det nok sympati på meg, nå kan vi starte da. Takk for meg. I hvert fall som dere ser på titlen av denne videoen. Alle i hele universet sier jo det, men jeg er jo visst ikke jeg. Ja, der var P-maksen, det skulle ikke dere se. Stå der, eller? Og så med P-maksen bak der. Der, ok. Kjempebra vinkel. Pen. Dere har sett de her trendene på YouTube der spiser det samme, eller bestiller det samme som de foran meg på Mac-en gjør. Så det er sånn, jeg har ikke lyst til å være så basic. Det har jeg ikke. Men så tenkte jeg på en litt annen idé. Jeg har sett en internasjonal person, internasjonal sier man det, internasjonal person gjøre det her. Jeg husker ikke hva den personen heter, men google det, dere finner det sikkert. Åh, Gud. I hvert fall så skal jeg i dag dra bort på nærbutikken her, og så skal jeg ta oss og kjøpe det personen foran meg i køen, liksom på Joker, liksom, kjøper. For det er litt sånn artig vri på det, i stedet for å liksom dra på Mac-eren og være sånn, kan jeg få det samme som personen foran meg kjøpt da? Det som også er så nydelig er at det er en venninne av meg som jobber i dag på nærbutikken min. Altså, hun har jobb der, og så jobber hun i dag. Så jeg bare, ok, det er jo helt nydelig, fordi det er sånn litt kleint å gå bort og være sånn, hei, kan du ta et kvittering til den foran? Jeg skal bare ha akkurat det samme. Vi er jo liksom i en matbutikk, liksom. Men jeg snakket litt med henne, det er Ida. Shoutout til Ida. Følg henne på Instagram. Følger du noen av dere som følger henne? Nei, tulla. Ja, toppen. I hvert fall så skal vi gå bort på butikken nå. Ser jo faen meg ut som en kråke. Altså, jeg ser egentlig litt ut som et egg. Love me being an egg for a real one, like, gay, gay, gay. I hvert fall så har jeg snakket litt med Ida, hun skal ta ut kvitt, altså jeg kommer inn i butikken, og så skal jeg stelle meg bak en person i kassa, og så når liksom den personen foran meg har betalt og sånn, så spør jo Ida om sånn, skal du ha kvittering? Og så sier den personen enten ja eller nei, og så skriver Ida, hvis personen sier nei, så skriver Ida ut en kvittering til meg, og hvis personen sier ja, så skriver Ida ut to kvitteringer. Og når da den personen har dratt, så skal jeg gå rundt i butikken og finne akkurat samme ting. Og det som er litt nydelig, er at det er jo søndag, og det er, liksom, det er en søndagsåpen butikk. Så det er nok folk som liksom skal handle inn, kanskje liksom til neste uke og sånn, liksom. Det skjer kanskje mer på mandager, jeg vet ikke. Det er jo liksom en liten butikk, så jeg håper ikke folk kjøper så sykt mye. Og så har jeg glutenallergi i tillegg, og egentlig litt sånn laktoseintoleranse. Så det blir jo litt spennende det, fordi hvis den personen liksom kjøper vanlig brød, eller liksom en grandis, liksom, så tåler jo ikke jeg det. Så det, jeg kan jo ikke spise det da, det håper jeg dere skjønner. Jeg kan ikke spise liksom brød med hvetemel, for at da sitter jeg på tøyen og blir enda mer syk. Og det tenker jeg at vi dropper, jeg trenger ikke bli mer syk nå, jeg trenger ikke sitte på rammene i resten av dagen, det gjør jeg ikke. I hvert fall klokka er sånn 12:30, tror jeg. Så nå kan vi egentlig gå over til butikken. Beklager hvis jeg er litt sånn moody i dag, men ja, dere skjønner sikkert at jeg er litt redusert, det er jeg. Jeg har ikke sovet siden nå. Tirsdag, natt til onsdag, så det... Jo da, jeg har det når jeg slutter å syte, herregud. Gi meg sympati. Jeg har det så jævlig. Nå svetter jeg allerede, og det mener jeg, altså. Jeg har ikke pusset hendene i dag, eller jeg har, så jeg bare sier det. Nå håper jeg faen ikke det er kaldt ute, fordi da... Ja, da blir jeg enda sykere. Ses. Det vil ikke være kaldt. Det er jævlig kaldt. Åh, det orker jeg ikke. Tenk hvis det ikke er noe der, eller Ida ikke er i kassa. Da begynner jeg å grine, rett og slett. Åh, fy faen, det her. Er det motsatt av det jeg bør gjøre nå? Men, alt for dere. Hei, me boy sick, men still editing, because I am so nice. Jeg ser faen meg helt jævlig ut. Men, jeg skal bare si at, beklager for at det er helt sjukt dårlig fokus i de klippene her. Jeg vet ikke hvorfor. Ok,
Ok, så her var jeg altså en solo ekstra tigger, så du må bare tro meg, selv om det er sånn sykt dårlig fokus, så er det en ekstra tigger og solo, så det var den foran meg i køen. Så han kjøpte. Ja. Nei, det er gøyere om vi tar noe som er masse greier. Ja, jeg vet det, men skal jeg vente da? Hva gjør jeg da? Ok, så jeg fant egentlig en person som kjøpte en tyggis og en... Nei, du må vente på den som har skjedd. Jeg kan ikke vente. Jo, det skal handle for uka. Nei, vet du hva? Det er det som er gøy. Da later det som at vi ser litt rundt i butikken. Men Ida er ikke i kassa. Nå er det ingen der. Hjelp egentlig. Ja. Ha det bra. Ok, da var det gjort. Nå var jeg meget heldig. Jeg tør liksom ikke å holde kameraet helt sånn oppe. Litt sånn kleint. Kommer det noen møter? Nei, ok. Men når jeg kom inn så var det en person i kassa som hadde... kjøpte en solo og en sånn her tyggis. Så først var jeg sånn, det er egentlig litt kjedelig fordi... Da blir jo ikke den videoen her sånn, åh, kjøper ting til mange, mange penger. Så vurderte jeg sånn, skal jeg vente til det kommer noen fler? Men så var jeg sånn, challenge, at jeg skal kjøpe det den foran meg kjøpte. Så da må jeg jo følge da. Men det er jo veldig deilig det. Solo er jo dritfriskt, og tygge strenger jo noe som jeg er syk. Så vet du hva, den ble jeg veldig fornøyd med. Jeg kan fortelle at denne videoen her ble litt kort. Det må jeg bare beklage. Men helt ærlig så kunne jeg valgt å ikke legge ut video i dag også, fordi jeg er syk. Men det er det jeg gjør for dere, så det er bare å si. I hvert fall så håper jeg at dere likte den lille challengen her. Og hvis det var flere sånne her type challenger, hvor jeg på en måte gjør det litt sånn kreativt, og ikke bare dra på mekkeren sånn som alle andre. T-bitch. Så må du like videoen, så vet jeg det. Nå skal jeg hjem og sove og slappe av og ikke gjøre en skit. Der kommer det en måke. Hvis en måke tar det her nå, da griner jeg. Ok, så i den neste klippen her er jeg bare... Slutt å hoste, jeg orker ikke mer. Jeg er bare sykt anpusten og bare dritnasty i det neste klippet. Tenkte jeg bare tar henne på fotobus, for at nå er jeg ikke nasty. Hvertfall så sier jeg at Ida gikk jo liksom fra kassa, for at Ida sto i kassa, og så gikk hun fra kassa når jeg kom, for den skulle være sånn, hei, ikke sant? Hei. Og da tok hun andre kassa, og jeg turde ikke å spørre hun andre sånn, hei, kan du skrive et kvittering med forrige personen? For det er liksom klein. Men så jeg jo egentlig hva den forrige personen hadde kjøpt, så da var det jo ikke noe stress. Da trengte jeg ikke noe kvittering, så det var bare det jeg sa. Da har jeg kommet meg hjem og følt meg helt jævlig. Skulle egentlig aldri dratt bort der nå, men ja, nå er det gjort. Jeg har sett i de videoene som er sånne her type videoer, at de liksom smaker på det. Sånn, var det godt eller ikke? Men det er sånn, jeg regner at de fleste av dere har smakt solo og tyggis, det var så jeg. Men jeg føler nesten at jeg bare burde gjøre det sånn som de gjør, at jeg bare smaker på den soloen. Nå har jeg en tyggis i munnen, veldig deilig. En ting jeg hadde ønsket meg da, hvis det er lov å si, så hadde jeg hatt veldig lyst på... noe liksom ferdig mat, sånn en sånn wok eller noe som er liksom sånn halvfabrikert eller hva det heter, sånn at man liksom kunne lage det, for jeg er ganske sulten, og så orker jeg ikke å lage så mye mat når jeg er liksom syk da, så det, men det fikk jeg jo ikke, så det går fint. Åh, det var ikke så godt med den tyggisen i tillegg, det var det ikke. Det var ikke en så god kombinasjon, men det blir deilig. Vi snakkes i neste video. Kommenter hva slags videoer dere vil ha. Følg meg på Instagram og Snapchat, heter Heine Berntsen begge steder, fordi da får dere litt sånn update på hva som skjer videre med videoer og sånn, siden jeg er syk. Så det ville jeg gjort for å be updated. Så snakkes vi i neste video. Abonner på kanalen min, for jeg er syk, jeg fortjener det. Ha det! Helt på slutten nå vil jeg bare meddele det at det kommer ikke Pepsi-prat denne uken her. Rett og slett fordi jeg for det første fortsatt er i Tønsberg, og har ingen klare, og er syk, og det skal liksom være ute om 2 døgn fra nå. Og det kommer det ikke til å være, fordi ja, jeg er fortsatt syk, og ja, det går ikke, rett og slett. Jeg beklager for det, men det kommer ikke noe Pepsi-prat denne uka her. Jeg skal selvfølgelig prøve mitt beste på å få et video på fredag. Ja, kan ikke love noe, men jeg skal absolutt prøve mitt beste, og det er dritskift å være syk, sånn jeg elsker å lage videoer og produsere videoer. Jeg har sånn sykt mange kule ideer, men jeg får jo ikke gjort det fordi jeg er syk. Altså, jeg vet jo at jeg kan, sånn jeg sitter jo liksom her nå og redigerer, men jeg bare vet at
etterpå nå, så kommer jeg til å være død resten av dagen, liksom. Så det er jo deilig. Mm. Jeg ville bare si ifra, sånn at dere vet litt hva ståa er, og så snakkes vi i neste video, så forhåpentligvis på fredag. Så ja, som sagt, følg meg på Instagram og Snapchat, sånn, for updates, det er nok ganske lurt. Ha det!